Bra jobba med 3-0 seier over Lyn. Gratulerer. Tusen takk for det. Det vel god stemning I garderoben nå? Ja, det opplevde stemning fra forrige kamp I hvert fall. Mm. Ja, hvor ergerlig var det tapet sist? Ja, veldig. Det føles veldig unødvendig å ha sjanser til å vinne en kamp uten å kunne avgjort det selv først. Så ja, det kjipt, men får ikke gjort noe med det nå. Men ga det en ekstra motivasjon til I dag, eller? Ja, det gjorde jo det. Og så har jeg lyst til å vise hvor god oss egentlig så ja. Og I dag så var dere god. Ja, 3-0 greit det. Kunne sikkert skåret mer om, men 3-0 solid, og den Lyn har vel ingenting egentlig. Ja, det en solid kamp som du sier, og du ble kåret til banens beste. Du fornøyd med selv? Aldri helt fornøyd selv. Synes det en ok dag for min del. Veldig artig å skåre mål selvfølgelig. Det noe jeg jobber med, så det å skåre enda flere mål, det veldig artig. Men noen litt enkle ballmiss, men bortsett fra det, så synes jeg gjør det god. Elin Sørum var heller ikke så veldig happy med sin egen innsats. Dere streng med dere selv? Ja, jeg tror også jeg veldig streng med oss selv, og har veldig høye forventninger til oss selv. Men det kanskje med på å gjøre dere så gode, eller? Ja, vi setter jo lista høyt, og det må man hvis man skal vinne serien, så ja, det for sånn. Da var det skåringen av deg. Kan du beskrive målet? Veldig fint spill I forkant. Tror det noe sånn veggspill I kombinasjonen av midten, og så får jeg den fra Anna. Og så får jeg egentlig bare toucha med meg videre og kasta meg og skrudde den inn I mål, egentlig. Men det veldig fint spill I forkant. Men det var jo godt plassert da, litt høyt opp over keeperen. Ja, tenkte jeg må bare gå for et kjapt skudd med litt kraft I, så rekker jeg ikke å reagere. Ja, det ble jo matchvinnemålet. Det ble jo 3-0 da, men Lyn skårer ikke. Dere ganske dominerende med banespillet. Ja, og det har oss jo lyst til å være. Også har lyst til å være så bra at motstanderen ikke skal ha så mye på oss, og kontrollere spillet og ha ballen mest, selvfølgelig. Mm. Du, på midtbana dominerer der. Du god med beina og ballen I beina. Ja, jeg øver jo veldig mye på det da, og det å relasjonen I midten, og det å ville ha ball hele tiden, det jo noe jeg, en sånn spiller jeg, og det noe jeg fortsatt har lyst til å utvikle. Hvis du ser litt langt frem I tid, sånn I det store bildet, hvor vil du? Det litt vanskelig å si akkurat konkret hvor det og det ikke noe jeg har bestemt meg for heller, men selvfølgelig en gang det utlandet, for sånn når det blir. Men enn så lenge så trives du veldig godt I Trondheim og Rosenborg. Ja, absolutt. Tusen takk for lykke til videre. Takk for det.